But okay, good, very good. It has everything, you know, mainly I'm playing a journalist in it as well. So it has romance, it has dance, it has action, it's mainly political thriller. Okay, I think we're ready. Sjelden eller aldri har så eksotiske scener utspilt seg på Preikestolen. Det er opptak til den indiske storfilmen Ko på Vestlandet, men det norske høstværet har vært en strek i regninga. I wanted to place the artist costumes are in black. Black against blue will be a red combination, I thought so. Because with the blue sky and blue water, the black will stand out. But now everything is grey and black. Okay, let's see how the day goes. Anyway, you can fall. You will not fall down. You're safe. But if you... Norske fjellklatrere sørger for sikkerheten på Preikestolen, en location regissøren fant på internett. Men for tamilene ble det et tøft møte med norsk natur. I just made sure I didn't look down. That's the only thing. And was it scary? No, but my co-star, he was really supportive. So he was making me quite nervous. Like, don't move, don't move, don't move. So it was quite okay. Filmteamet lot turistene slippe ut på platået innimellom. Det var tross alt naturen de var kommet for å se, sånn i utgangspunktet. It's nice to see something different. Nobody come for the rest, and now there's something going on here. And there's not a lot of normal people now, tourists, so that makes it easier to make pictures, so it doesn't bother me. Anand er en av toppregissørene i det som kalles Kollywood i Sør-India, den tamilske delen av indisk film. Teamet filmer over hele verden, og etter kronprinsparets India-besøk i 2006 ble han klar over Norge. Vi lager 1000 filmer hver år. Indiene lager 1000 filmer hver år i 10 språk. Etter denne filmen, tror jeg flere filmer, flere mennesker vil komme fra India for å skjøte her. På grunn av internett, sant? Det begynner å se ting, bilder herfra. Så når de første filmene kom ut, så kom det merkes, tror jeg. Nå kommer et trykk nå i årene fremover. Det Dette er bare en forsmak? Dette er bare en forsmak, det regner jeg med. Hvor er det? Hvor er det? Hvor er det? Hvor er det?